Hei og velkommen til en ny episode av Veien til MGP-finalen. Ja, den heter det, ja. Ja, det er dit vi skal, skjønner du, Det til er dit vi finalen. skal. Det her er jo Kristoffer, min manager, og jeg er jo Ulrikke. Hvis ikke du vet det, så har du en jobb å gjøre. Da har du ikke sett første episode. Nå er det jo sånn at låten kommer ut hvert øyeblikk. Det nærmer seg, og vi har jo vært litt sånn hemmelighetsfulle om hva låten handler om. Og det er rett og slett fordi at låten er så ekstremt personlig, den betyr så mye for oss, at det må fortelles og forklares på den rette måten. Og det er derfor vi har denne episoden, for å fortelle budskapet og historien bak Honestly. Og det var ikke noe tvil om at vi måtte tilbake til Grand Prix en gang, etter 2020. 2020 var jo et veldig spesielt år, med først stemmekaos, og så kommer korona, og det blir avlysning, og det kanskje ikke så veldig mange vet da, er jo at midt oppi dette så dealer du med at pappaen din blir syk. Så det mange ikke visste var jo også at under hele Grand Prix-perioden så var pappa alvorlig kreftsyk. Vi fikk beskjeden rett før jul 2019. Og jeg sa jo ingenting til deg på en god stund. For at du var i Australia på ferie og kom hjem rett før presselansering, og så var det så viktig for meg at jeg ville ikke at du skulle kjenne på at jeg ikke hadde noe vondt, fordi at vi skulle jo glede oss over at vi skulle gjøre Grand Prix, og det var presselansering og sånne ting. Så jeg fortalte deg vel etter presselansering en gang at det så ganske dårlig ut. Og det har han fått kjeft for av meg, fordi han skulle fortalt det med en gang. Han er alt for varm og raus og tenker alltid på andre først. Så det jobber han med nå, å tenke litt på seg selv først. Så var det jo liksom oppi hele det kaoset som oppstår når koronaen kommer, og man innser på en måte hvor alvorlig det her da. Og man skjønner at det går nok en retning med Eurovision i Rotterdam, at det ser ut som at det kan bli avlyst. På det tidspunktet så er pappa kjempedårlig og ligger da på pleiehjem og egentlig bare venter på å dø. Og det var jo bare så vidt at jeg fikk lov til å besøke han, fordi at vi hadde vært i Stockholm på pre-party og Melodifestivalen og kom da fra utlandet, så man ble satt i karantene. Og så hadde vi fått beskjed av NRK om at det kommer en avgjørelse om Eurovision, men vi kommer til å få vite det først og gir dere beskjed om hva som skjer, sånn som man er forberedt. Men så lakk nyheten fra EBU før NRK på en måte rakk å gi noe beskjed til oss. Så der står jeg da på det pleiehjemmet med pappa, og står liksom og prøver å på en måte kommunisere med han, men han hadde jo på en måte ikke noe taleevne eller noen ting igjen. Og så ringer telefonen. Og da er det Nettavisen som ringer først. Og bare, ja, Eurovision avlyst, hva tenker du om det? Og så ringer TV 2, og så ringer Dagbladet, og så ringer VG, og så ringer Aftenposten, og alle ringer på en gang. Og så står man der og liksom holder pappa i hånda og vet at nå skal han snart dø. Og så kommer hele den krisa der i tillegg. Så da sa jeg til pappa at nå må jeg dra. For jeg må ta vare på Ulrikke. Og da klemte han meg i hånda. Og det var første gang jeg hadde gjort på liksom 1,5 uke. Og det føltes så veldig på en sånn jeg forstår, det er greit. Dra og gjør det du må. Så kom jeg hjem til leiligheten vår, og der hadde vi vår krise. Og må deale med liksom pressen hele dagen og stå i det, og så våkne opp dagen etterpå fra et ubesvart anrop fra kona til pappa. Og da skjønte jeg med en gang at nå er pappa død. Og da hadde han dødd den morgenen. Så det er merkelig hvordan man på en måte, står oppi så mye på en og samme gang da. Men det sier jo bare litt om hvor sterk du er. Som klarer å håndtere så mye på en gang. Og jeg er så sikker på, jeg vet at pappaen din er skikkelig stolt av deg. Og den klemmen der, Jeg er bare så glad for at han fikk muligheten til å leve og se
at vi vant Grand Prix. Det var viktig for meg. Rett og slett. Og nå skal vi gjøre det igjen. Vi skal vinne igjen. I hvert fall gjøre alt vi kan. Jeg skikkelig stolt av deg. Vi skal i hvert fall gi alt. Servere hjertet vårt på et sølvfat og håpe at flere kjenner seg igjen i det man har gått gjennom da. Og at det kan hjelpe noen. At jeg er rimelig sikker på at veldig, veldig mange kommer til å sette pris på at du er såpass tøff som tør å være sårbar med det her og fortelle historien din. Vi håper at låten kan bety noe for veldig mange. Da. Og at det kan gi håp til folk på at det går bra til slutt. Du er så tøff. Nå ser jeg Onyx på meg. Onyx, skjønner du? Ja. Jeg skjønner du trenger kjærlighet, men jeg ligger også veldig godt under plenty. Oi. Men oppi det hele så mistet vi hverandre nesten helt. Ja. Vi sklei helt fra hverandre. Det er vanskelig når man på en måte ikke vet hvordan man skal prate sammen om sånne vanskelige ting, og ikke er på samme bølgelengde. I et følelsesspråk på en måte. Og så bodde vi sammen, 60 kvadrat, det var karantener, og man fikk jo ikke gå ut. Nei. Så det var veldig mye følelser. Det ble en kjempestor elefant i rommet i den 60 kvadrat leiligheten. Vi kunne være inne på kjøkkenet sammen. Vi snakket ikke sammen. Vi ante ikke hvordan vi skulle... Og gikk til hvert vårt rom. Ja. Så jeg flyttet litt ut. Og fikk deg Onyx? Fikk Onyx, og dro rett og slett hjem til mamma og pappa i Skjeberg. Og jeg skjønte nok fortere enn deg hva som skjedde, ja. At vi holdt på å miste hverandre helt. Det kom til et punkt at liksom, nå er det nesten ingen vei tilbake. Hvordan skal man snakke med hverandre igjen? Og det kom til et punkt hvor jeg også fikk kjæreste. Og vi skjønte at vi kunne ikke bo sammen lenger. Vi tok den samtalen. Jeg husker vi satt rundt kjøkkenbordet i gamle leiligheten. Jeg begynner å hylgrine, du begynner å grine. For vi hadde ikke snakket sammen på mange måneder. Og liksom bare sånn... Og det eneste vi hadde snakket sammen var jo jobb. Ja. Vi hadde ikke snakket sammen som venner. Nei. Så dette liksom, nå vi må gjøre det og ta et drastisk grep. Så vi flyttet fra hverandre. Og da var jeg sånn at jeg var livredd for å miste deg. Jeg skjønte at nå er vi liksom, den panikken da, var så sterk. Men heldigvis, så det at vi flyttet fra hverandre, gjorde at vi begynte å henge mer som venner igjen, og klarte sakte, men sikkert å komme tilbake dit vi var. Enda sterkere. Enda sterkere. Så når vi da skulle gjøre Grand Prix igjen, det er helt sykt å si vi skal gjøre Grand Prix igjen! Så var vi sånn, ok, vi må lage en sang som handler om noe viktig. Det må være en sang vi kan snakke om i veldig, veldig mange intervjuer. Det må bety noe. Og hva kan folk kjenne seg igjen i? Og så satt vi i studio og jobbet masse, og tenkte at det å være redd for å miste et menneske du er ekstremt glad i. Noen eller noe, rett og slett. Ja. Og ikke vite hvordan man skal snakke med, rekke ut en hånd da, til et menneske som trenger det, som har det vondt i livet. Og også vanskelig å vite hvordan man skal si ifra hva man trenger. Trenger hjelp, ja. Det var derfor vi skrev Honestly. Det er fra meg til Kristoffer, da. Jeg synes det er veldig rart å ha en egen låt. Ja, du fortjener det. Nå har Oskar fått så mange låter. Og det som er sånn viktig for meg å liksom få sagt også, er det at det er ikke noe ingen meg uten deg. Og det er ikke noe Grand Prix uten deg for meg. Og hvis vi vinner i Trondheim når? Vi må ha troa, vi må visualisere. Hvis vi vinner så er det 50-50 deg og meg. Altså sånn, jeg hadde ikke, det er så mye, du betyr så mye i dette, og generelt i livet. Det er en kjærlighetserklæring. Jeg tror det her går til å bli sånn her terapi-session for oss, hele Grand Prix. Og vi kommer jo til å prate om ting som vi, eller i hvert fall som jeg ikke er vant til å prate om, eller prater om så mye til vanlig. Og nå deler det med deg, men også liksom alle der ute. Hele verden. Det er jo litt sjukt. Det er kjempeskummelt. Og det kjenner vi også på at, med tanke på at låten betyr så mye for oss, og budskap og alt, så kjennes det jo enda skumlere ut å skulle være med nå enn forrige gang.
For det betyr mer, og vi vil så gjerne representere Norge Eurovision. Vi var så nærme forrige gang, så det er sånn, vi er klare for å gi absolutt alt. Dette er et eventyr, og vi skal ta dere med på reisen. Vi gleder oss helt sjukt. Kos dere med Honestly.